Enda en nydelig høstdag på Sessvoll. Beds! Det blir nok en humpete film. Jeg fikk blåst liv i iksesen. Det var første gang på lenge. Hei! Så styrer med skulderen over ene siden. En vakker dag skal jeg få meg GoPro-kamera i også. Ikke det helt at så spennende å se film av mine hunder da, men det er litt morsomt å ha. Allikevel. Oi. Nei. Ja, her er jeg. Det er natt. Løypene. Hva kan man gjøre med den? Her må man... Her er resta for begge deler. Gå igjen, Mekko. Hva er det som har vært? Hei! Her! Ja.
jævla hoppet om og holde meg fast rett fram. Sånn, så her pleier farta å gå ned til nesten skritt. Og til høyre der. Ja. Høsten flott når den på sitt beste. For oss som liker vinter og vår og sommer, så kan man kose seg uansett. Nå får vi se om vi kommer på. Nå har vi gått på høyre side av den steinen I alle år, og så har noen flyttet på den, så nå må vi på venstre side for å komme forbi. Så her sto jeg bom fast første gangen det skjedde I mørket.
Nå må vi se om det være å stå fast her med 14 spann, hørte jeg noen fortelle. Venstre! Nei, nei, nei! Oh, faen, hvor går den veien da? Ah, sånn er det å stå og filmer. Ah, over og ut. Nå må vi se, nå håper jeg ikke jeg havner ned i svarte. Fine med Sessvoll er at hvis det kommer noen forhindringer, så er det alltid en vei. Venstre! Så går rundt. Jeg sto og filmet og så ikke at det gikk en vei til venstre ned. Egentlig mente jeg venstre for den steinen som vi alltid skal til høyre for. Men da gikk den sti gjennom skogen, og så kom vi ut på den riktige veien vel. Venstre! Vi er nede ved Aurkjern, et nydelig lite kjern som ligger midt inne på området her. Her er det mange som camper og bader og jeg vet ikke hva. Og så har de satt opp en masse steiner og gjærer rundt området, for dette er et naturvernområde. Så det var litt spennende en periode når man kom på steder man hadde pleid å gjøre, og plutselig var digre steiner overalt. Men det er ganske god plass imellom, så man kjører mellom de rette stedene rett frem.